Men nå generaliserer du veldig. Er dette vennene dine som er danske, eller er det danske generelt? Det er generelt danske. Wow! Velkommen tilbake til Retrospill! Vi fortsetter på Ocarina of Time! Og du skulle akkurat til å hoppe ned i et hull. Det skulle jeg, og du skulle akkurat til å komme med en dansk frase. Dansk frase. Du som er så god på dansk, sin dansk. Skal jeg til dansk i hele denne episoden? Nei, hvorfor er jeg så dårlig i dansk? Jeg blir dritflau. Jeg blir skikkelig flau. Jeg føler det er viktig for meg å være flink. I dansk? Ja, fordi det går jo med danske mennesker hver dag. Ja, men ja. Og tale norsk med mine danske venner. Jeg føler jeg er ganske god på svensk. Jeg er jo ganske god på svensk. Men jeg vet ikke, hva faen er det du pratar om? Jeg er elendig på dialekter og språk generelt. Er du elendig på dialekter? Jeg er ikke elendig, men jeg er ikke veldig flink. Når man skal endre dialekt, så føler jeg at man alltid må si stedet. Og så hvis du skal slå om til trøndersk, så må du si Trondheim. Trønder. Jeg er ganske god på trøndersk, for det er bare å ha boblestemme og si jeg er innom fra Trondheim. Myke trønder. Myke, hva er det? Som vi hadde en gang i kveld. Han, ja, men jeg husker ikke hvordan det var. Jo, men jeg tror han bare snakket lavere. Jeg pratet sånn. Ja. Jeg er den myke trønderen. Syng for deg når du skal legge deg. Apropos myke trøndere, men apropos folk som ikke er trønderdialekt, men som skal snakke trøndersk. Ja. Den serien som alle snakker om for tida. Stories from Norway. Heimbane. Ja, jeg har sett 3 episoder, så ikke siden. Torp, som er trønder, funker jo sånn passe. Hun er ikke trønder også? Nei, men hun trønder i serien vel? Ja. Men, et stygt å si, men det er bra å være tørre norsk. Det er ikke sånn at jeg synes at det er en dritbra serie, men den klarer å provosere meg. Heimane? Ja, og det gjør at jeg synes han er bra. Skal si hva som er provoserende. Skuespillerskillsene til Kare. Hallo? Han er ikke en flink skuespiller i det hele tatt. Men han er jo ikke en skuespiller, han er jo en fotballspiller. Så når han spiller seg selv... Han har fjese. Du kødde, jeg var ikke nærme nok. For å komme deg inn. Jeg var ikke nærme nok det skiltet her. Til at vannet skulle heve seg, for vannet skal heve seg når jeg spiller forbi her. Så jeg bare hoppet rett uti, for jeg trodde at det var i orden. Sånn. Så det er veldig sånn presis spillet. Nei, det tempelet her er bare helt tragisk. Men de har fikset det i 3D-versjonen da. Så elendig framerate, og alt er bare sug. Men det er et bra spill. Er det det? Det høres ikke sånn ut. Jævla elendig og sånn, men det er bra og sånn. Ja, jeg får jo overbevist meg selv at det er et bra spill. Hvis det er noen trøndere som ser på, og som ser på heimbane, hva synes dere om Andal Torp sin trønders? Ja, det hadde vært gøy å få en ekte bedømming. Ja, for jeg føler jo at han er bra, men så har du han der, han som er bad guyen, som er den tiendes mest endimensionale bad guy ever. Hvem er bad guy? Han som er sjefen for hele det der fotballaget. Åja, han er bergenseren. Han som egentlig er bergenser. Ja, han som egentlig er bergenser. Ja. Men han, Silje, er jo derifra. Så hun sa jo det at... Ulvikstein. Ulsteinvik. Og hun sa jo det at han, sin dialekt, er mer som en, sånn som en gammel mann derfra snakker. Kjell. Altså, han skal jo ikke... Han er jo sur, og så er han på en måte. Ja, altså, det er jo ikke meningen at man skal like han. Men jeg var jo just og så Avengers Infinity War. Der har du bra skurk. Dritbra skurk. Fordi man bryr seg om han. Fordi at han tror selv at han er the good guy. Så hvis han bergenser / Ulsteinviker hadde trodd at han var good guy... Nei, men han er liksom bare ond for historien sin skyld. At liksom, vi må ha en bad guy, så derfor så lager vi han. Ja. Selv om han tror jo sikkert selv at han gjør det beste han er, men han er bare gjennomsyret rævhål. Nå driver jeg å tenke på hvor jeg skal hen i spillet, okay. Samtidig, så jeg aner ikke. Vil du bli oppholdt at jeg snakker litt danske? Det er, de har tunga på en annen plass i munnen, alltid. Kamelose! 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 Den beste, altså ok, den er ikke så jævla bra, men den er ganske bra. Men da er det sånn, en klassiker. Vi forstår hinanden ikke. Vi forstår hinanden ikke. Og de er sånn, når vi viser den til dem, så er de sånn, det er ikke sånn, vi forstår hinanden faktisk.
Så de ble fornærmet. Ja, ok, la meg si. Det de er aller, aller mest opptatt av er hvor forskjellige vi er. Og okay. hvor forskjellig humor vi har. Okay. Vi er ikke samme humor. Vi har jo bare mer humor. Men nå generaliserer du veldig. Er dette vennene dine som er danske, eller ja. Er det danske generelt? Det er generelt danske. Wow, ok. Mine venner har sagt det. Og så har noen som jeg ikke er så god venn med sagt det samme. Hør om du hører forskjellen på. Nå blir de sikkert sure når de ser denne videoen. Maila og maila. Nei, jeg klarer ikke å si det. Ja, men hvilken sammenheng er det? Fordi at nå... Ok, dette er to forskjellige yrker. Maila og en maila. Maila og en maila. Jeg hører bare maila og maila. Ja, men hva tenker du av det? Det er to forskjellige ting. Maila, jeg tenker det har noe med poster, mail, fordi at de har veldig sånn masse engelske ord ja, i språket sitt. Ja, sånn som viken, som de nekter for er engelsk. Megler og maler. Ja, det gir jo mening. Men det var sånn. Jeg hørte at nordmenn, nei, det var ikke her jeg skulle. Jesus. At vi har sykt mange samme ord. Men vi har flere ord i ordboka enn de. De har ikke så bredt spekter av ord. Det er akkurat samme som at vi har, sånn som forskjellen med engelsk da, at de har bare like og love liksom, mens vi har liksom er glad i sånn innimellom der. På samme måte har liksom danskene veldig sånn begrenset. Okay. Det de er veldig opptatt av, at vi er veldig opptatt av at, altså det er det eneste vi snakker om. Vi snakker om maten vår, og så snakker vi om språket vårt. Men det er bare fordi... Det, vi snakker jævlig mye om været. Selvfølgelig snakker vi om været. Men det er bare sånn, dette snakker vi med folk utenifra om, eller når folk utenifra er der. Det er derfor det er bare det de har fått med seg. Det var å besøke deg i Lillehammer sist. Mm. Når vi satt på bussen på vei hjem, så var det jo noen drit da gjeng med jente som kom inn. Og det første hun ene gjorde var sånn, åh, du er dansk. Og så begynner å snakke sånn som det der. Og det første jeg spør venninna di om er bare, du opplever dette her ganske ofte, gjør du ikke? Og hun bare sånn, hele tiden. Og det virker så slitsomt. Og hele tiden måtte men liksom få. Men jeg var i Danmark, og når de hørte at jeg var norsk, så prøvde de å snakke norsk. Det fikk de ikke til. Men, nei, men jeg tror det er en sånn vanlig menneskelig greie, at man bare prøver å gjøre seg forstått, eller? Ja, eller med en gang noen snakker annerledes. Da jeg gikk på ungdomsskolen, så var det en jente fra Kristiansand som flyttet til oss. Og hun, Til Mandal, ja. Hun fikk jo høre om dialekten sin hele tiden. Altså, sånn, hvis du ikke er fra Sørlandet, så hører du jo ikke forskjell uansett, mest sannsynlig. Så jeg tror det er en vanlig greie, en vanlig menneskelig greie. Men spesielt også fordi at vi faktisk i vårt eget land snakker så forskjellig. Ja. Men det fikk jo jeg høre. Fikk ikke du høre det på videregående? At du var fra Mandal? Mandale! Jo. Når vi flyttet til Kristiansand. Pannekake! Pannekaker! I Kristiansand så er det veldig... Jeg føler det er veldig forskjell fra... Mandal og Kristiansand? Nei, jeg føler det er veldig forskjell fra bydel til bydel, egentlig. Ja. En fra Hånes snakker mye mer annerledes. En person fra Hånes snakker annerledes enn noen fra Vågsbygd. Det har jeg faktisk ikke merket. Jeg er ikke noe for å sitere Håkon som Truls. Er det ingen lingvist heller? Jeg er ikke noe lingvist. Så du den videoen? Ja, det var dritfunny. Var han bare seg selv da? Vi bomma da vi skulle hoppe av planten. God dagen du, og velkommen til kanalen min. Nå har du analysert Truls sine videoer nøye for å få den like. Hvor lenge har vi filmet da? Å herregud, nå er vi oppe i 17 minutter. Oi, wow! Så jeg trykker på pause, og i neste episode... Nei, du skulle akkurat til å gjennom en foss eller noe. Ja, vi skal gjennom en foss, og det skal vi gjøre i neste episode! Tusen takk for at du så på! Ses neste gang! Den referansen tar ingen av seerene dine. Er Brødrene Dal? Ja. Jo! Er ikke alle seerene yngre enn det? Nei. Nei, det håper jeg ikke. Eller er dere?